Coffee. I found coffee. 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 Jeg blir ikke larmen. Du kan komme her, eller? Se mannen sitte og skotte i vinduet bak dere. Hva faen? Hey, vil du se på meg? Jeg er monkey. What? Jævlig. Det var hele bakgrunnen. Jeg tror vi trenger et nytt. Jævlig. Vi trenger et nytt. Hvor har Alex spilt noen minutter? Det var rett til å begynne på ferie. Jeg var så ugly, og her er en formid. Ja, det var sånn bad. Hvorfor er øynene dine sånn? Jeg vet ikke. Det er faen på grunn av det er 90 grader. Det er stort, da. Hvorfor er det nice, man? Så slider du ned i asfalten. Han har gjort sånn korona-maske. Så syr maske. Å, helvete. Han kommer mot deg. Nei, faen. Instant, du vet det. Nei, ut her, ut her. Nei, det er ikke opp der. Ikke stole på meg. Som det var gjennom det. Her, her oppe. Det er som klatter opp. Klatter opp. AAAAAAH! Det gikk fint. Wow, hva griner du for meg? Weeeeep! Åh, så goofy. Hva er det du holder på med? Fikk sin klokk. Hvordan kom du? Jeg hadde sett ikke de vindueskammer, Jørg. Bullshit, da. Jeg kan gjøre sånn her, se! Jørg, se!